I dag det torsdag 13. mars. Dette mitt første forsøk på å lage en videopodcast. Dette må regnes helt klart som en beta-innsats, så jeg tar gjerne imot tilbakemeldinger. Det ville jeg gjort i alle fall, men det spesielt viktig nå så jeg får lært av dette her. Jeg tar utgangspunkt i dagens næringsliv, hvor det veldig mye snakk om produktivitet og svakheter i visse sektorer. Men det som egentlig ligger bak det forestående lønnsoppgjøret, der det snakk om vi skal ha en lønnsvekst på mellom 2-3%. Økonomene håper på nærmere 2, mer realismen regner mer realistisk på at det blir 3%. Det underliggende problemet at vi har hatt en reallønnsvekst uten at vi har hatt en produktivitetsvekst. Det vil si at vi har gitt oss selv som samfunn for godt betalt i forhold til det vi har produsert. Dette spesielt problematisk akkurat nå, fordi at det vi ser foregår at vi ser to svakheter i to konkrete sektorer, i hvert fall som de snakker om. Det ene byggebransjen, hvor det har vært veldig lav, det har ikke vært produktivitetsvekst i det hele tatt. Det har vært produktivitetsnedgang. Prisen har gått opp, og nå begynner etterspørselen etter nye boliger i hvert fall å gå ned. Og det også mindre interesse for finansiering av nye boliger. Og det banken ikke noe glad for det den tryggeste utlåns... De regner med at det det tryggeste stedet å låne penger, sånn som det. Det andre at man regner med at det blir en redusert aktivitet på sokkelen, og det vil si at det blir da mindre arbeid for de som jobber i offshore-sektoren. Alle disse tingene realistiske problemstillinger, og noen mer optimistiske eller pessimistiske enn andre. I Nordea Markets så regner de med at det kan bli 20 000 flere arbeidsledige i løpet av året, altså det vil si en 20% vekst. Andre litt mer på gjære, men altså alle mener jo at norsk økonomi i utgangspunktet i bra balanse akkurat nå. Det vi snakker om tross alt ganske små justeringer, hvis vi sammenligner oss med andre økonomier som vi burde sammenligne oss med, og så har vi også den fordelen at vi har en enorm buffer liggende i at vi har et handelsoverskudd, og for så vidt også oljefondet, og vi kan gjøre mye innenfor den handlingsregelen som vi allerede har. Når det sagt, det veldig viktig at vi tenker på den langsiktige produktivitetsveksten. Vi kommer ikke til å lykkes hvis vi ikke finner en måte å rettferdiggjøre disse høye reallønnsøkningene på andre måter enn å bare subsidiere dem gjennom at vi har denne valutagaven som da ligger i oljen. Så det blir nok et all right lønnsoppgjør. Jeg ikke så pessimistisk som de når det og det kan være at de hyper opp dette her fordi de har interesse av å få den slags omtale om situasjonen. Det gjelder å være før og var her. Men jeg tror dette med produktivitetsarbeidet blir spesielt viktig fremover.